gøy med Borg. Snakkes om å leke med Playmo eller bygge Lego, dette her. Thank you for having us. Ladies and gentlemen, Wobbler! Du gjør som du sa, bygger det mye mer opp. Du henger rett ut, og så bare lar sjønne og bassen sette i gang. Hva var det du tenkte å gå rett fra? Jo, er dette altså på? Ja, det hvem de skal være på. Det veldig kult, det bassen der. Ha på alle sammen som er det. Det stopp. Ja. Martin? Skimmelen skal inn på. Og så bare rett. Veldig bra. Lille? Flott, så må vi fjerne den rampen der. Skal det gå til? Vi tenkte at vi kunne stå og være... Det var en sånn snakk. Fjerne den dritten her. Sette den der. Men her må vi vel gå og sette et glass og holde det. Og så... Thank you.
geese walks. Two. Yeah. One in the south of the city, one in up in the northwest. Where you can go, you know, and practice your skiing, snowboarding. Yeah. It's sounds lovely. Nå har vi funnet litt åndedyr, nemlig sekretærfugl. Og det eneste ønske i livet å skrive notater for direktøren som denne.